Rocky. Hallå! Hallå! Har du hört om Steve? Jag kan hjälpa dig. Jag också. Steve står för studenttinget i Volda. Och vi hjälper studenter med ting i Volda. Är det något du sliter med eller menar kan göras för studenten i Volda? Snack med oss! Menar du att jag kan snacka med er och så hjälper ni mig med studietida? Oh my god! Ja! Så koselig! Bara bli med oss! Ina är akkurat en slik student jag har sett efter. Och jag har nog full kontroll över allt hon gör och allt som kommer till att ske. Och högskolan i Volda ska bli den bästa skolan med världens bästa karaktärsnitt. Jag dör av latter! Del dina problemer och fyll ut schema. Ja. Alltså, jag har blivit skribent för Peikestokken, jag har blivit reporter för studentradion, jag delar ut pølse på Betel, jag ger blod på sykehuset, jag har till och med blivit skuespiller på Vekrevyen. Alltså, jag trodde det här var studiebyggd A, men tydligvis är det frivilligcentral 1. Vill du ha twist? Kaffe? Te? Choklad? Nej, jag vill inte ha twist. Steve, du, nu trenger jeg virkelig hjelp her også. Nå har jeg et kjempeproblem. Nå har jeg nemlig fått stryk i et fag jeg faktisk har 80% fravær i, og det skal jo ikke skje. Nå skal jeg 80% oppmøte da, ikke 80% fravær. Var det jævlig dårlig informasjon å bare få her da? Herregud. Ja, men det jobber vi for. Ja, det gjør vel det. Det er ikke meningen å avbryte, men du burde ikke prøve å få med deg en forelesning i stedet for å gjøre alt annet. Det er ikke meningen å avbryte, men du skal ikke bytte den stygge røde toppen din før en okse kommer og løper deg over. Forelesning, vær i Volda, hva du snakker om? Nå tenker jeg de ble stive av skrekk. Ingen vet at alt går til min geniale, perfekte plan, som ingen vil se komme før den slår ut i full kraft. For et engasjement du har! Åh, for et mot! Takk! Du må bli med, Steve! Bare må bli med! Nei, jeg er student, jeg. Ja? Er dere studenter i tillegg? Selvsagt! Ok, ha det bra! Men vi har fri tilgang til rektors kontor, hvor vi kan ta opp alt vi vil! Helt fri tilgang? Ja, fordi våre meninger teller! Bell! Det ser ut til at masterhjernen min får det som den vil. Ingen vet at jeg hele tiden har jobbet imot frivillig arbeid. Og nå kan jeg endelig bli 100% fokus på studiene.